Vi skal diskutere Norges plass og muligheter i utenrikspolitikken. Og noen vil kanskje tenke at det er jo et stort spørsmål som vi må besvare grundig, men jeg føler meg så trygg på at det knallsterke panelet her skal klare å svare ut det lett på 35 minutter, ikke sant? Vi har med oss Asle Toje fra Nobelinstituttet. Vi har Lise Rakner fra Universitetet i Bergen. Øyvind Østerud fra Universitetet i Oslo og Cecilie Hellestveit. Kan gi dem en applaus da, så blir det liksom... Ja, Asle Toje, hva tenker du, hvor skal Norge gå nå? Liksom bakteppet har dere snakket om i hele dag, så vi går rett på sak. Vi går rett på sak. Jeg må først si liksom at i denne, på dette fantastiske panelet så føler jeg meg som Ringo Starr. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg skulle være først, men hør her, folkens. I norsk utenrikspolitikk så har vi en tendens til å hevde endring når det er kontinuitet, og så snakker vi om kontinuitet når det er endring. Og nå, kjære venner, er det endring, derfor snakker vi om kontinuitet. For Norge så ser vi endring langs alle de aksene innenfor norsk utenrikspolitikk. Vanligvis så ser vi norsk utenrikspolitikk innenfor fire sfærer. Det er den nordiske, det er den europeiske, det er den transatlantiske og det er den globale. For Norge så ser vi en trend i retning av at amerikanske geopolitiske vurderinger vil forme vårt globale engasjement. Utenriksminister Huitfeldt har på en veldig klok måte, slik jeg ser det, passet på å se til at rammene holdes relativt brede og sette ned noen sånne grensepåler i forhold til Taliban-besøk og andre ting, som viser at Norge er en uavhengig stat som har sitt eget utenrikspolitiske handlingsrom og vinner gehør for dette blant våre allierte. Men dette er en relasjon som er vanskelig å balansere, ikke minst på det økonomiske feltet vis-à-vis Kina. Innenfor det transatlantiske så ser vi at Norge har blitt langt mer avhengig av USA enn det vi tidligere har vært. Underfinansiering av vårt eget forsvar har satt oss selv i en posisjon der vi er ganske avhengige av amerikansk inngripen nesten umiddelbart for å forsvare landet. Til alt hell så er trusselen mot Norge nå mindre enn det den har vært før. Til alt uhell har vi fått Sverige og Finland inn i NATO. Nå er det naturligvis slik at sett fra et norsk perspektiv så ønsker vi å ha Sverige og Finland i NATO. Men så er det så slik at Norge har vendt seg til at nordflanken, det er oss. Vi har vært the go-to country i alliansen når det gjelder akkurat forsvar av nordflanken. Vi må nå finne en balanse der vi må dele plass med finner og ikke minst svensker. Noen ting som kan gjøre at vi får mindre gehør blant amerikanerne. For Norge så er den kanskje viktigste utenrikspolitiske teksten som har blitt skrevet om norsk utenrikspolitikk er jo Torbjørn Egners Hakkebakkeskogen. Hakkebakkeskogen er, Egner er helt tydelig på det, han skriver i innledningen at dette er en befundering om internasjonal politikk, og i denne internasjonale politikken så er Norge lille Morten Skogmus som går ut og vil gjerne at rovdyrene skal begynne å slutte å spise kjøtt. Og det har jo vært en del av norske engasjementet i internasjonal politikk, at vi forsøker å gjøre verden til et bedre sted. Vi arbeider for en bedre organisert verden, og vi forsøker å redusere rommet for voldsmakt. Dette rommet har nå åpnet seg selv igjen, og Norge er i en ganske vrien posisjon, der vi er veldig avhengige av allianselederen USA. Vi ser at vår politikk vis-à-vis Moskva i stor grad blir tenkt og gjennomført fra Washington D.C. Vår relasjon til den andre supermakten, Kina, blir igjen formet av det amerikanske av amerikansk geopolitikk. Altså, for Norge så trenger vi nå en ny utenrikspolitisk tanke. Det er mitt budskap til dere, til alle dere kloke mennesker, tenkende mennesker. Med ujevne mellomrom så tenker vi litt om utenrikspolitikk i Norge. Det trenger vi å gjøre igjen nå. Vi kan ikke koste på oss og at vi har et rosenrødt bilde av at som om verden skulle være på, som på 1990-tallet. Farene er større, handlingsrommet er snevrere. Og vi må også ta inn over oss at ikke alle bindinger vi har til våre venner og allierte er i Norges interesse. Og vi ser at en del av de gjerdepålene som vi slo ned, basepolitikken, atomvåpenpolitikken, alt dette her har glippet over de siste årene. Jeg tror at vi trenger en overordnet idé om Norges rolle i verden. Om det er at vi gjennomsirkler en gammel eller finner opp en ny, det vet jeg ikke. Men jeg er ganske sikker på at vi trenger en ny utenrikspolitisk doktrine for en radikalt ny virkelighet i norsk utenrikspolitikk. Takk. Det var veldig bra.
Okay, du beskriver jo på en måte en situasjon hvor det krakelerer litt rundt oss, og vi må orientere oss på nytt. Så hva skal Morten Skogmus gjøre nå, Lisa? Han skal absolutt la være å spise kjøtt. Det vil gjøre en stor innsats for hele verden, hvis vi skal snakke om klimapolitikk. Det den ene bitte lille tingen vi alle kan gjøre. Men det var ikke en del av mitt innlegg, så det må ikke gå på min tid. Hør her. Tilbake til utenrikspolitikken. Ja, jeg enig med deg. Verden i endring. I dag har jeg har hørt flere begrep, liksom multiplex, det tror jeg på. Jeg tror at vi på vei inn i en multipolar verden. Jeg tror ideen om å dele verden i to kan vi bare glemme. På den måten at det store deler av verden, det globale sør, som ikke ønsker å gå inn i en todeling, som har mange nye partner, og som ser mulighetsrom i å samarbeide med India, med Tyrkia, med USA, med Europa, med Kina. Og den ideen om å presse verden inn i en sånn ny kald krig eller topolar verden, det skjer ikke. Det kan ha utfordringer for Norge, men det kan ha noen muligheter. Men det utgangspunktet. Det andre utgangspunktet, som jeg ganske bekymret for, noe jeg glad for. Jeg tror at det grønne skiftet og overgangen til en fornybar energi kommer til å gå mye fortere enn vi har trodd. Og det er spennende. Fordi denne geopolitiske verdensordningen har jo vært, i 100 år har vært knyttet til fossile brennstoff. Hvem som eier de fossile brennstoffene. I en ny verden som ikke er basert på fossile brennstoff, så er det ikke sikkert at de konfliktene legger seg opp på hverandre. Fordi energien kommer til å bli mye mer desentralisert. Faren for Norge, og den virkelige utfordringen, som vi nesten bør tenke på hver gang vi står opp, i tillegg til kjøtt og tannpussen, det er at vi ikke står igjen på den, hva skal jeg kalle det for, står igjen på plattformen som en petrostat. Vi må akselerere det grønne skiftet. Og Norge må bruke det vi har av muligheter nå til å gjøre dette. Det går sakte, sa du. Det må gå mye fortere. Det må gå så sykt mye fortere. Og det er jobben vår nå fremover. Og det kommer til å være den store utfordringen vår. Tredje ting. Vi har sovet. Det har vært sagt tre ganger i dag på forskjellige måter. Vi har sovet i timen. Vi har glemt verden utenfor USA, kanskje Kina og Europa. Vi har glemt Afrika. Vi har overlatt Afrika til Kina. 50 stater. I 250 kommer halvparten av verdens befolkning til å være født på det afrikanske kontinentet. Det kommer til å ha verdens yngste befolkning, der vi blir gamle, Asia blir gamle, USA blir gamle. Der er ungdommene. Hva er det med ungdommer? Det er ikke sultne, store mager, arbeidsledighet, folk som drukner i båter på vei til. Glem de bildene. Det er innovasjon, det er tankekraft, det er alle de nye tankene som skal komme fra det kontinentet som kommer til å ha halvparten av verdens unge befolkning om 20 år. Det her innovasjon kommer til å komme fra. Det store befolkningsøkningen, de bor i byer. Det finnes byer, Lagos, Nairobi, som er større enn noen europeiske land. Det skapes bykonstitusjoner, byer som lager egne konstitusjoner, mye regler for energi, for kommunikasjon og så videre. Det er vanvittig med innovasjon som kommer til å skje her. Og her, folkens, er mitt poeng. Nå må vi tørre å være annerledes. Nå må vi tørre å si vi er Norge, vi er ikke en tidligere kolonimakt. På en måte er vi med i EU, på en måte er vi ikke, whatever. Men vi har ganske mye penger. Og vi har en ambisjon om å være en del av et grønt skifte. Og vi synes at det går for sakte, så vi har tenkt å gjøre det mye raskere. Sant? Vi er enige om det. Sant? Det her er mulighetsrommet vårt. La oss våge å være annerledes. Bygge relasjoner til land på egen hånd. Bygge relasjoner utenfor EU, utenfor USA. La oss gjøre ting på egen hånd i forhold til land i det globale sør. Utrolig mye bra med norsk bistandspolitikk.
Fint, skal fortsette med det. Men la oss slutte å tenke på Afrika som en bistandsmottaker. La oss tenke på Afrika som det stedet der innovasjon skal komme fra, og vi skal hente, og vi skal være en del av den innovasjonskraften. Jeg skal slutte der, for jeg har ett innlegg til, men jeg har fått beskjed om å vente med det. Vi må spare noen gode biter. Ok, sånn, i den daglige nyhetsstrømmen så er det jo lett å tenke at det er en bipolar verden vi lever i, ikke sant? Det er USA mot Kina, og så argumenterer jo Lise for at nei, tvertom, vi beveger oss inn i en multipolar verden. Der Norge må tørre å være annerledes, og vi må se at vi kan for eksempel samarbeide med Tyrkia og India, som du nevnte her. Hva tenker du, Øyvind Østrup? Takk for invitasjonen til det aller først. Det var veldig hyggelig å være her. Vi kommer antagelig til å sprike litt forskjellige retninger, men det gjør ikke noe. La meg begynne med en illustrasjon til det spørsmålet som du nå begynte med. Vi har jo en viktig alliert på NATOs sydflanke, som Tyrkia. Antagelig en viktigere del av NATO enn Sverige og Finland vil være for NATO som helhet på litt sikt. Tyrkia mer enn fordoblet sin handel med Russland i 2022. Mer enn fordoblet sin handel med Russland etter angrepet på Ukraina, det russiske angrepet på Ukraina. De en helt sentral mottaker av russiske våpen. Har tatt imot bakke til luftraketter og mye annet militært utstyr på veldig kort sikt. De er ikke med i sanksjonene av Russland. De var ikke med i 2014, de er ikke med i 2022. Og de har heller ikke fordømt Russland for angrepet på Ukraina i 24. februar i fjor. Samtidig står Russland og Tyrkia på hver sin side i noen helt sentrale konflikter. De står på hver sin side i Nagorno-Karabakh-konflikten. De står på hver sin side i Syria-konflikten. Ulike syn på Assad-regimet. De står på hver sin side i borgerkrigen i Libya. Russland støtter Haftars opprørs her, mens Tyrkia står på den såkalte FN-støttede regjeringen i Tripoli. Så de står på hver sin side i mange sånne konflikter, og så samarbeider de samtidig på andre områder og på andre arenaer, uten noen særlige problemer. God dialog mellom Erdogan og Putin på mange felter. Så dette er jo ekstremt tvetydig. De leverer droner til Ukraina, de har hatt stor betydning i krigføringen, og de mottar olje og gass fra Russland uten noen problemer. Så dette en god illustrasjon til noe av det vi ser mer og mer av i utenrikspolitiske forhold. Hvis vi går til India, som var nevnt i forrige sesjon, ekstremt viktig, interessant, noe av det samme som Tyrkia, ikke gått til noen fordømmelse av Russland, ikke gått til noen form for sanksjoner, tvert imot, de handler mer med Russland enn de har gjort tidligere. De mottar russiske våpen i enda større omfang enn Tyrkia, russiske våpen, russisk våpenteknologi, til vanns, til lands, til lufta, stort omfang. De samarbeider om et nytt supersonisk missil som skal være det raskeste i verden, og som er under utvikling i et tett teknologisk samarbeid mellom Russland og India. Og samtidig pleier India nære forbindelser med USA, som de har gjort helt siden den kalde krigen. Pleier viktige forbindelser med Sovjetunionen også, men med USA. USA viktig i blant annet grensekonflikten med Kina. Helt sentralt for indisk sikkerhetspolitikk. Og de kjøper også våpen fra USA og fra Frankrike og fra Israel. Så dette og hvordan forstår vi dette? Altså, både India og Tyrkia rir på to hester. De rir på to hester i en eventyrlig grad. Skiftende relasjoner, uforpliktet forhold til omgivelsene, pragmatisk holdning. Enestående? Nei, ikke enestående. Brasil? Noe av det samme. Helt uforpliktende forhold til omgivelsene, skifter hester når det passer dem. Sør-Afrika, akkurat det samme. Marokko og Algerie. Vi er vant til at Algerie var liksom det østvente, og Marokko var det vestvente. Etter krigen i Ukraina? Nei, nå glir Marokko mot Russland, for de er redde for å miste russisk støtte i Vest-Sahara-spørsmålet. Algerie glir mot vest, fordi de leverer gass til Vest-Europa som erstatning for russisk gass. Over 40% av gassen i Italia kommer nå fra Algerie, fra Algis-Sahara. Før den siste krigen i Ukraina, så var det under 30%. Så liksom, dette betyr at
alliansene står ikke fast, de skifter veldig mye. Og, og hvis vi ser på sånne, sånne land som India, så har jo de har en konflikt med Kina. Kina helt uforpliktet i forhold til allianser. Kina har ingen faste militære allianser. Altså, de opererer helt uavhengig. De bryr seg ikke noe om det politiske regimet i de landene de samarbeider med. Helt, helt uten interesse. Myanmar, generalen i Myanmar, nei, helt greit. Nå megler de mellom Iran og Saudi-Arabia. Det kan de, fordi ingen vestlige land har de forbindelsene med Iran som gjør at den formen for tilnærming til begge parter er mulig. Men Kina kan gjøre det. Og de står i en situasjon hvor de nå utnytter den lave profilen de hadde økonomisk til å profitere politisk i et område hvor Vesten har trukket tilbake. Og mitt poeng i dette er at den vestlige verden har en utfordring, en kjempeutfordring, fordi omgivelsene er mye mer troløse. Altså, det er mye mer one night stands og utroskap og troløse forbindelser enn vi er vant til. Og dette er det allmenne i veldig store deler av verden, inklusive i NATO-landet Tyrkia. Så er dette vært det allmenne. Og det gjør at vi må forholde oss til disse ustabile, troløse forbindelsene på en måte vi ikke har vært vant til. Og det gjelder til og med innad blant våre alliansepartnere. Det har vært nevnt at USA kan få en republikansk president, til og med Donald Trump, etter neste presidentvalg, fullt mulig. Da kan ikke vi drive amerikansk innenrikspolitikk. Vi er nødt til å forholde oss med den presidenten vi får. Vi kan få en helt annen president i Frankrike enn Macron med neste presidentvalg, høyst sannsynlig. Marine Le Pen kan bli president i Frankrike. Vi må forholde oss til det på en saklig og nøktern måte. Det betyr at vi står overfor ustabile omgivelser nær oss og fjern fra oss på en måte vi ikke har vært vant til. Og det krever en form for bevissthet rundt dette som er nytt for norsk utenrikspolitikk. Ok, dette høres krevende ut. It's complicated, er det ikke det? Yes, vi er blitt mer avhengig av USA, samtidig som vi har mistet den prominente plassen som liksom, å være nordflanken selv. Vi bør orientere oss mot andre stater, men disse andre statene er mer troløse. Så hva gjør vi da, Cecilie Hellesveit? Ja, jeg vil gjerne plukke opp Østerød sin sin beskrivelse her om one night stands, der er jeg nok litt uenig. Jeg ser trekanter, kvinnesklubber, jeg ser orgier, og dette her har pågått en stund. Det ble for mye for panelet her. Men det var det lar vi nå ligge. Jeg tar det mitt, som passer min generasjon. Suit yourself. Hva gjør vi nå, er mitt spørsmål. Jeg skal si tre ord om det norske engasjementet utenfor NATO og Europa, fordi Norge er til stede på bakken med veldig mange forskjellige typer operasjoner og engasjement. Hva gjør vi med det? Fordi da er det ikke lenger snakk om, skal vi si, konsepter. Da er det snakk om helt konkrete valg vi må treffe for de prosjektene vi har i land rundt om i verden, og de menneskene som jobber for oss der. Norge har hatt 30 år med dyp fred i verden, hvor vi har etablert oss som en humanitær stormakt, hvor vi i utgangspunktet er mye, mye større enn det vår størrelse skulle tilsi. Det gjelder på bistand, det gjelder på humanitær hjelp, og det gjelder engasjementspolitikken, altså det å gå inn i væpnede konflikter og tilrettelegge for forskjellige typer prosesser mellom krigførende parter. Vi er en liten nasjon, en rik nasjon, vi har ingen kolonihistorie, og kan selge oss inn som en som er uten egen interesser. Roughly, i hvert fall. Det som er utfordringen vår er at den verden der, hvor vi opererer som en uavhengig, nøytral aktør, den tror jeg er ikke bare i ferd med å endre seg, jeg tror den er over. Jeg tror den er borte, jeg tror den har blitt svekket de siste årene fra 2018, da geopolitiske rivaliseringen mellom USA og Kina og Russland gikk inn i et nytt og raskere spor. Og vårt spørsmål blir, hva gjør Norge da? For vår engasjementspolitikk, vår humanitære hjelp og vår bistand har vært i utgangspunktet basert på en tanke om støtte til mennesker som trenger det, støtte til samfunn som behøver det, og Norge er der for å bistå i en prosess som skal lage bedre samfunn.
Det som utfordringen vår at alle disse aktivitetene her med på å styrke enkelte strukturer på bekostning av andre. Når vi hjelper til med bistand, så hjelper vi til med å bygge tjenester i land hvor det sitter politiske ledere som også har allierte internasjonalt. Når vi driver med humanitær bistand inn i konfliktsoner, så hjelper vi også ofte en av partene, og når vi legger til rette for fredsprosesser, så det også støtte til enkelte aktører. Og det både lokalt, men det også geopolitisk. Og det vi ser at Russland og Kina blir tyngre og tyngre til stede i områder hvor vi har mange engasjementer. Det gjelder i Afrika, det gjelder i Latinamerika, det gjelder i Asia og det gjelder i Midtøsten. Og jeg tror at den avtalen som kom mellom Iran og Saudi-Arabia nylig, den Kina en garantist for. Selve avtalen kommer ikke fra Kina. Det Iran og Saudi-Arabia selv som har tatt initiativet, og det den nye dynamikken mellom de to landene som bakgrunnen for den avtalen. Men Kina har blitt invitert inn som en garantist. Det betyr at når vi med på å legge til rette for ting, og kineserne de som skal komme inn og garantere for det resultatet, eller å nyte på en måte noen av effektene av de veldig gode effektene av norsk bistand, humanitært engasjement og engasjementspolitikk, så tjener det noen andre. Norge har drevet med denne form for aktivitet som et uavhengig land, men som et europeisk land utenfor EU, som et vestlig land, nært alliert med USA. Noen ganger har vi gjort ting som USA egentlig ikke har visst om eller har støttet, men i det større bildet så har det likevel tjent amerikanernes interesser. Der vi ikke lenger. Både amerikanerne og kineserne og russerne binder bistands, engasjementspolitikken og humanitær hjelp tettere og tettere opp til sikkerhetspolitiske og økonomiske interesser. Hva gjør Norge da? Fordi våre naboer i sør, det gjelder Afrika, det gjelder Midtøsten, det gjelder Asia i særdeleshet, der det mye uroligheter. Det flere væpnede konflikter her enn noensinne siden 2. verdenskrig. De mange på lavbluss, men de kan bre om seg, og de kan eskalere. Det her de klimatiske og økologiske løsningene må rulles ut. Vi trenger stabile statsapparater med kontroll over befolkningen. Det en befolkningsvekst fortsatt. Det migrasjon. Det mange av våre helt sentrale nasjonale interesser som også handler om hva som skjer der ute. Hva gjør Norge med vårt engasjement? Skal vi være nøytrale og objektive tredjeparter uten tydelige egeninteresser som sier at om amerikanerne ikke her, så skal vi være her likevel. Om kineserne her, så skal vi være her likevel. Om russerne her, så skal vi være her likevel. For hvis vårt svar nei, da vi ikke lenger nøytrale og objektive. Og da kommer vi heller ikke til å bli oppfattet som sådan. Så vårt valg hvem skal vi være i denne delen av norsk utenrikspolitikk fremover. Det opp til oss egentlig å identifisere hvem vi skal være. Hvis vi velger å insistere på å være Norge som en selvstendig aktør, så kommer vi til å møte på større politisk motstand hos store land i nord enn det vi har vært vant med. Hvis vi derimot velger side, så må vi se for oss at våre prosjekter og våre folk blir mer eksponert der ute. Dette et ganske tungt valg for Norge å ta, men jeg mener at det på høy tid at vi tar den diskusjonen. Veldig bra. Ja, Asle Tøye, hvilken vei skal vi gå i det veikrysset? Jeg vet, det må jo være opp til politikerne. Jeg synes at det Cecilie sier egentlig veldig relevant i forhold til at vi har en utenrikspolitisk tradisjon der Norge forholder seg til stater vi ikke som ikke vår leir ideologisk eller økonomisk. Og jeg tror også at det en forståelse i Washington DC og andre steder at det faktisk en fordel for alliansen. Altså jeg tror at da Taliban kom på besøk til Norge så får du noe sure miner, men også veldig mange land som synes det var veldig greit at Norge gjorde dette, åpnet opp en arena for diskusjon. Hvis vi ser på forskningen så det slik at for småstater som Norge så har vi en tendens til å overvurdere vårt utenrikspolitiske handlingsrom
legge kortene våre feil. Dette ser vi jo under opptakten til Første verdenskrig, det masse eksempler på dette, der man legger seg på en ambisiøs strategi, og så får man panikk når stormaktene begynner å reise seg i full høyde, og man forstår hvor svak man i møte i stormaktspolitikken. Og resultatet at vi må løpe til amerikanerne i vårt tilfelle og bytte selvstendighet i sikkerhet. Det det som småstater må gjøre, at man må bytte sitt utenrikspolitiske handlingsrom i garantier fra den dominerende, fra den store beskytter. Det nettopp derfor jeg avsluttet med å si at vi trenger å tenke gjennom disse tingene. Jeg tror at det nødvendig å sette kloke mennesker til å se på hva vår tradisjon, hva vår doktrine, hvor det Stortinget står i disse spørsmålene, og sette opp noen grunnteser for hvordan norsk utenrikspolitikk skal føres videre. For vi et land der faktisk regjeringer av vekslende farge ofte fører videre den samme utenrikspolitiske linjen. Vi pleier ikke å bryte det. Men denne gangen så har vi, vanligvis har det Arbeiderpartiet som har stått for den type tenkningen, og vi godt for vi får be Arbeiderpartiet igjen da, om å sale på hesten og få komme fram til en utenrikspolitisk doktrine. For det vi så i refleksprosjektet, som var en veldig god en redegjørelse for situasjonen der ute i verden. Det som manglet var jo, hva så? Hva skal Norge gjøre med dette? Det ville man ikke gjøre da, jeg tror at vi trenger å gjøre det nå. Det litt vanskelig å se for seg at Norge nå i denne situasjonen, hvor vi mer avhengig av NATO, at vi skal løsrive oss fra USA. Eller hva tenker du, Lise? Ja, men det tenker jeg ikke i det hele tatt. Altså, det som jeg prøver å si, og som var poeng i mitt første innlegg, det at vi en alliert, og vi en alliert av USA og Europa, men stor del av verden ikke det. Og det må vi på en måte forholde oss til, og det en utfordring. Men det også et mulighetsrom for oss, og jeg mener at det et mulighetsrom som vi ikke har brukt godt nok, og vi utnytter ikke, vi har ikke brukt vårt mulighetsrom som en, hva var det jeg større sa i dag, hvor har vi interesser, og hvor kan vi påvirke, altså hvor kan vi gjøre nytte for oss. Og det å bruke den firefeltstabellen der, og tenke med de midler vi har, med de behovene vi har for et grønt skifte, og se, og da mitt forslag, se til Afrika. Se til Afrika som et innovasjonsfundament. Og det som jeg har lyst til å si om dette, det har også vært mye snakk i dag, tidligere i dag, om at det en fare for at debatten i Norge blir innadvendt. At vi blir mer opptatt av oss selv, vi lukker dørene, vi ser det på en del debatter som har vært her. Og da tenker jeg, jeg har lyst til å si det siste, at vi har et fantastisk fundament for å ha den type sakte, gode samtaler, der vi hører på hverandre, og der vi forandrer mening etter andres synspunkt. Der vi snur. Det faktisk universitetene. Og jeg har tenkt å bruke denne siste anledningen til å be regjeringen om å snu i spørsmålet om internasjonale kostnader og ta betalt for studenter som kommer til Norge fra verden utenfor Europa. Akkurat nå trenger vi den dialogen mer enn noen gang. Vi trenger at våre studenter reiser ut. Vi trenger at internasjonale studenter kommer til Norge mer enn noen gang. Det er ingen skam å snu. Jeg husker ikke om det var i Hakkebakkeskogen. Det er i hvert fall ingen skam å snu. Og dette er feil tidspunkt for å stenge dørene. Er det et tidspunkt der vi må bli globale aktører, og vi må ta inn globale perspektiv, så er det nå. Og vi trenger ideer nå. Så vær så snill, snu. Det var appellen. Evin Østrud. Jeg har ingen appell. Nei. Men, jeg har lyst til å si. Kan være enig med min appell. Det har enda større lyst til å si at det et faktum at USA står for opp mot 90% av våpenhjelpen til Ukraina. Alle andre land nesten betydningsløse. Det USA som står for det aller, aller, aller meste. USA står for opp mot 70% av fellesutgiftene i NATO, og så det 10-15% for Storbritannia og Kanada, som statsministeren nevnte i innledningen. USA helt sentral. Og Europa kan ikke forsvare seg selv uten USA. Norge kan absolutt ikke forsvare seg uten USA. Kan ikke forsvare seg ved hjelp av Europa heller. USA helt militært, fullstendig avgjørende. Og samtidig det sånn at vi står i en situasjon med ustabile forhold rundt oss. Altså hvor veldig mange skifter skjorte veldig fort, som jeg sa. Alliansen veldig uforpliktende. Partnerskapene punktvise.
de skifter fra saksfelt til saksfelt. Og dette må vi også forholde oss til samtidig som vi har denne USA-avhengigheten i tankene. Og det jeg tror en der hvor vi ikke kan følge USA, det i den devisen som president Bush junior brukte i 2001 i kampen mot terror, da han sa at den som ikke med oss mot oss. Det kan ikke et lite land som Norge si. Vi nødt til å være der hvor det noen som ikke med oss uten videre. Fordi det nødvendig for et allsidig og viktig form for ad hoc diplomati. Det noen som har vist oss verdensmesterskap i ad hoc diplomati, så det den ukrainske presidenten Zelensky. Altså, det et verdensmesterskap. Det en verdensmester i ad hoc diplomati. Han har samlet støtte på en måte som helt eventyrlig. En diplomatisk prestasjon av dimensjoner, men det ad hoc. Altså, det er uten stabile... en stabil orden, det uten klar forventning om hvilke allianser han har, men han har bygd ad hoc. Og det en tilnærming til en flytende verden som det viktig å lære noe av. Samtidig som vi vet at denne forankringen i sikkerhet i USA helt fundamental, hvis vi ser på noen av de enkle tallene, rett og slett, hva som har betydning. Og det heller ikke sånn at USA støtter Norge eller Europa fordi de har en normativ forpliktelse til det. De gjør det i skjær egen interesse. I 2014 så definerte ikke USA Krim og Øst-Ukraina som en avgjørende interesse for USA. Det var litt avventende. Nei, dette, ja, noen sanksjoner, men ikke alt for mye. Og litt avventende. 24. februar 2022 så de på en helt annen måte. Ja, men dette berører faktisk oss. Dette vår sikkerhet. Helt sentralt, og så går det inn med full tyngde. Og det amerikanske egeninteresser som avgjør hvorvidt USA engasjerer seg i Europa eller ikke. Og sånn som det ser ut i uoverskuelig tid fremover, så har USA fortsatt tunge interesser i Europa og i nordområdene. Cecilie Hellestveit, det mulig å se for seg norsk utenrikspolitikk som faktisk løsriver seg fra USA i den sikkerhetssituasjonen vi i nå? Har vi et verdensmesterpotensial i oss vi også? Jeg tror vi kommer fra en periode hvor det har vært lettere å skille sikkerhetspolitikk og annen type politikk, klima, bistand, engasjementspolitikk. Nå blir det vanskeligere fordi de store aktørene ønsker å ha mer kontroll, også med sine små allierte. Det betyr ikke at Norge skal føye seg helt inn i folden. Jeg tenker nok at når det gjelder de sentrale interessene til Norge som stat, så de ekstremt sammenfallende med amerikanerne og med sentrale europeiske land, og det kommer de til å fortsette å være. Der tror jeg ikke egentlig at noen i Norge stiller noen store spørsmålstegn. Men det betyr ikke at man skal følge i ett og alt. Og da blir spørsmålet vårt, hva skal være de temaene hvor man velger å insistere på selvstendighet? Og hvorfor? Og jeg tror ikke man bare skal ta med seg arven fra de siste 3-10 år og si at det dette vi gode på å gjøre, så det det vi fortsetter med. Jeg tenker vi skal ha en mer grunnleggende debatt rundt hvorfor dette viktig for Norge, fordi da vil vi være mer villige til å stå for det når det begynner å koste litt. Det store bildet med hvem vi alliert med og hvem vi til syvende og sist på en måte står sammen med, det åpenbart. Men det ganske mange ting Norge gjør som ikke nødvendigvis passer inn i det bildet sånn som det i ferd med å utvikle seg. Så der må vi ha en åpen og ærlig debatt, slik at vi kan bli enige om hva vi villige til å prioritere og være ulydige på da. Vil du kommentere på det, eller bare snudde du deg? Nei, egentlig bare slutt opp med det du sier, for vi har en del utfordringer som vil presentere seg for en norsk regjering. For det første, amerikanerne kommer ikke til å betale for gjenoppbyggingen av Ukraina. Den regningen kommer til å sende til Europa, og vi har ikke tenkt å betale den regningen. Ja, vi kan betale litt, men den regningen har vi ikke tenkt å ta. Det så vi under NATO-utvidelsen, helt uvillig til å ta det. Amerikanerne ønsker å bygge opp en koalisjon. Vi ser på G7 Hiroshima nå. De forbereder oss på at vi skal isolere Kina økonomisk. Dette har en mye større pris for europeerne enn det det har for amerikanerne. Hvordan skal vi forholde oss til dette?
når det gjelder fremtiden for alliansen. Amerikanerne har veldig klare ideer om at NATO-alliansen, som en nordatlantisk allianse, også skal ha en Kina-politikk. Jeg skjønner ikke hvordan vi klarte å gå med på dette. Vi må sove til timen. Gikk fra nevnte Kina 0 ganger det forrige strategiske konseptet, 9 ganger denne gangen. Hva betyr dette? Dette ting som kommer til å presentere seg for Norge, og det ting som vi gjør selv en tjeneste. Vi tenker gjennom, hva gjør vi hvis dette kommer på bordet, men det gjør vi sjelden, og så ender vi opp med å bli presset, og det en ulempe for vårt land. Vi klarer oss faktisk veldig bra på tida, men du hadde hånda oppe. Jeg har lyst til å si det at når det gjelder forhåpentligvis den dagen vi kommer, til vi skal snakke om gjenoppbygging av Ukraina, da ser jeg for meg at Norge skal ha en viktig rolle. Og det tror jeg vi alle innstilt på, og det tror jeg vi skal være, det er riktig. Og da, det siste jeg skal si, det er et mulighetsrom for å virkelig sette i gang det grønne skiftet. Man kan tenke seg en helt grønn infrastruktur. Du ble litt usikker. Det går an å ha en drøm. Jep. Det Morten Skogmus, det jo det. Han spiste ikke kjøtt, og han spiste gitar, og han var blid og glad. Jeg har ingen problem med Morten Skogmus. Det jeg noterer meg da, at Norge en Morten Skogmus i en usikker verden på Tinder, rett og slett. Tusen takk til panelet. Jep. Takk.